Jeg altså divisjonen under. Hjemmelaget med vinden i ryggen. Der var Haugesund-forsvaret på her da. Denne ledningen, vi ser ballen bare slått rett bak backfire. Vi ser hva Ørsal finner på her. Skår det Martin foran, og så rett inn for André fra Rodolfo Rodriguez. Og vi ser det som vi så det mot Nybergsen. Det livsfarlighet på dødballet. Her kommer det å bli slitsomt for Haugesund. Amundsen. Fem mann på topp nå, Odd. Berlin, Gullsvik, Muri, Posbeck og Jakob Tasse-Ovsen. Holeland er fortsatt ute. Haugesund er ti mann. Det er Tor-Arne Andreasen som er nede og spiller midtstopper. Muri avslutter fra dårlig posisjon. Der er Larsen, han er raskere enn Bårdsen. Skal Larsen skjære rett på mål. Nikkel kommer inn i feltet og får mål. Det er Kevin Nikkel, og så er det klasseredning av Rune Jarstein. IFK Haugesund var så langt ifra der som jeg er nå. Jeg jobbet på båsbil, var tidlig oppe om morgenene. Hadde en hel arbeidsdag med tomme luft og mye gåing og tråkking i all slags vær. Så var det hjem å få i seg noe middag og en halvtime kvile, og så var det opp til byen for å gå i gang med fotballen. Men det var noe nytt og spennende, det var stor entusiasme, det var Conny Karlsson, det var de beste lokale spillerne var samlet. Så det var enormt triggende, husker jeg, å gå på trening i den perioden der. Ja, entusiasmen oppstod først og fremst på grunn av at det har vært så mye dårlige prestasjoner i Haugesundsfotballen. Og det at noen tok tak i fremtiden til Haugesundsfotballen og lanserte ideen om sammenslåing, det førte til masse engasjement rundt det å stifte FK Haugesund. Når Vardø valgte å stå ut forbi det samarbeidet, så fikk du to motpoler. Du fikk egentlig en bra drivkraft, både Vard og ikke minst FK Haugesund. Så du ønsket jo å lykkes med det prosjektet som ble sett i gang. Det begynte jo med at jeg fikk en telefon tidlig på høsten i 93 fra Hans Magne Aase, som var formann i Jerv 1919 og fortalte at det var ting på gang i Haugesund, og nå skulle de samle alle kreftene. Jeg kom fra tippeligaen, og så skulle jeg begynne i andre divisjon, gå to hakk ned. Men jeg reiste hjem og snakket med dem og bestemte meg for at dette blir med på allikevel. Og det har jeg aldri angret på. Og det var mange som favnet om prosjektet FK Haugesund, og det viste seg i publikumsoppslutningen på kampene. Det var bra trykk. Vi hadde vel 2-3 tusen i andre divisjon det første året der. Og det var det mange år siden vi hadde hatt her i Haugesund fotball. Så det var en spore til den voldsomme entusiasmen blant publikummet på Haugaland. Den spredde seg jo til spillerne. Øktene våre var
ja, det var god gang, altså. Det var masse fotball, det var masse konkurranse, og det var mange vinnerskaller. Så vi hadde en utrolig bra gruppe, og den ble bare bedre og bedre de første årene. Fint vær. Det var Haugesund stadion i et nøtteskall i dag. Seier for hjemmelaget betydde opprykk i Eliteserien, og da var det ikke rart at enkelte tilskuere engasjerte seg. Møte ballene! Og møte ballene... Siste seriekamp en lørdag mot Sogndal, hvor vi leder vel med ett poeng på de, sånn at vi trengte bare uavgjort for å rykke direkte opp, men Sogndal måtte vinne for å gå direkte opp, og det var en fantastisk dag, husker jeg, med sol og enormt med folk. Jeg husker jeg hadde problemer med å komme frem når jeg kjørte til kampen, for det var så mye bil og folk som måtte nesten trenge oss frem for å komme inn til garderoben. Jeg husker jeg kjørte opp fra Åkra, eller Kopparvik, tror jeg, når jeg bodde da, og kjørte tidlig opp gjennom, men kom faktisk for sent, for det var trafikkkaos oppover. Og kom til stadion, så var det smikkfullt en halvannen time før. Og det trykket som var den dagen der, det har jeg aldri opplevd etterpå. Det var helt, helt magisk. Det var, ja, det har vært alle de 25 årene til sammen. Det begynte jo med at Sogndal tok ledelsen før Sjur Jarle utlignet i første omgang. Så det var 1-1 til pause, og så skåret Jostein Grindhaug i andre omgang, og så ble det opprykk og fest og full jubelballong etterpå. Så det var en fantastisk dag med, ja, jeg vet ikke om jeg hadde helt kontroll på hvor mye som var innenfor dørene, men godt over 10.000, det var det i hvert fall. Det første året når vi hadde Conny Karlsson, så var jo det en utrolig autoritær person, så ikke mange tørte å si så mye til, og mange var rett og slett redde. Jeg synes jo Tor-Åge Larsen beskrev det ganske godt, at Conny Karlsson, han skremte oss oppover i divisjonene, og det var nok sikkert en del som følte det. Så var det spesielt en økt på Haugebanen, jeg husker, hvor Conny var litt misfornøyd med noen passningsøvelser og noen passningsspill, hvor han til slutt skulle ut og vise det selv. Og så han, så her skal du slå til bollen, sa han. Og så dro han til med en passning og gikk rett opp og rett på ryggen. Vi vågte jo ikke å hverken le på noe, men så var det vel Asbjørn som brøt ut i latter. Og da lå vi hele gjengen, så jeg husker den godt. Enkeltkamper som har vært fantastiske. Det å slå Viking her 4-0 til pause var jo fantastisk. Så det er ett av de. Synes jo kanskje det første året når han rykte opp i tippeligaen igjen i 2010, da var det mange fine øyeblikk og et fantastisk publikum hvor du har en entusiasme, hvor de er glad og fornøyd uansett. Ligger du unna til pause eller noe sånt, så er det en vanvittig go for å hjelpe lag frem og opp igjen. Og nå tapte den vel bare en kamp de to første årene hjemme, og det var mye takk å være et fantastisk hjemmepublikum. Så den atmosfæren som var da, den beit seg godt fast. Vi har vært i en rivende utvikling. Vi har vært i breddefotballen i noen år, og så har vi vært i et slags mellomskikte, og så har vi klart etablert oss i tippeligaen, og vi har til og med tatt medalje i tippeligaen. Så det har vært en rivende utvikling. Men jeg føler vi har klart å beholde identiteten vår.
Vi har vært et frisk pust, først og fremst. Jeg tror vi har opptrådt folkelikt. Jeg tror det er mange som tenker at det er en god klubb å være supporter av. Så vil det hele veien være problemstillinger på retning du skal ta, og hva skal du ta med deg videre ifra det du har av historie. Men jeg synes vi er på vei til å bygge oss solide, sterke, og jeg synes vi har klart å beholde identiteten i FK Haugesund. Men tiderne forandrer, for fotballen er i byen, kun i singler og lander, og for et vakkert syn. Det er Haugesund i kvitt og blått, hver motstanders mål.